Her er det jo da et antall motorer og reléer som styrer dette her. Det er da roterende skruer som går ned og trekker ned den siste biten når lokket legger seg på plass. Taket er jo seksjonert, for det ble for langt å ha tak i en seksjon i bagasjerommet. Derfor er den forreste delen leddet, slik at den legger seg frem og går på plass. Den siste biten så er det skruer som trekker taket på plass. Så blir jo da igjen bagasjelogget litt for langt når det da skal legge seg inntil bakruta. Derfor så viper denne delen ned. Det legger seg nedtil, og det er roterende skruer som trekker lokket ned den siste biten, slik at det sitter ordentlig fast. Mine damer og herrer, en 1959-modell Ford Fairlane 500 Skyliner.